sol, det öken. Det var massa sanddyner som ligger utöver. Du ser ingen vatten I mils omkrets. Och då står du här. Hur får du det till att hänga samman? Men då kan vi se på här är det massa vatten. Det är så det ser ut idag. Men en gång så har den här stenen som ligger här, det har varit en sån. Det har varit lite sanddyner. Du har nog inbillat att du vandrar runt det. Det har varit en öken som ligger utöver hela här. Du har kunnat vandra utöver uendelig och varit törst och lett efter en oas. Idag är det en oase. Så idag ser vi bara dessa sporen igen av denna öken. Och det ser vi med att vi vet att det är sandstein, men den är också rörlig som tyder på att det har varit en sanddyner som har avsatt opp på land og ikke I vann. Og så ser vi I tillegg disse små strukturene som I sandsteinen, som vitner til at her har det vært noe bevegelse eller noe energi som har fraktet sand utover. Og I dette tilfellet så handler det om vind, hvor vinden da blåst sanda utover og laget sanddyner og disse, vi kaller dem for bølgeslagsmerker, men rifler vil jeg kanskje heller bruke I dette tilfellet. Vi skal gå og se på en sånn riflemerke. Kom! Her har du riflemerken. Her ser du at det bølger seg bortover. Akkurat sånn du kan se for deg. Enten I en sandstrand, men også I en ørkenområde. Og her går det I denne retningen her. Men ser vi litt lenger bort her, så ser vi noe veldig rart. Borte, der går det I en helt annen retning. Det betyr at her har vindretningen endret seg. Så det har skjedd noe bare på 2 meter og 10 centimeter, så har det skjedd en endring. Men vi vet jo det at vinden kan endre seg hele tiden, så